Vi går. En fang heter Magnus. En mann som er mystisk. For dere som noen av vennene mine som ser på min kanal kjenner. Han er helt usaklig høyt som Tinder. Ok. Jeg kan ikke sånn. Rayman Legends. Ok. Hvem skal du snakke litt for? Ikke alltid, så sier jeg. Jo, bare snakke litt. Bare på options, eller? Ja, options. Klikk options. Hva er options? Nei, men, åja, du, bare klikk på opp. Nei, så må jeg med. Nei, Magnus, vi skal, jeg skal være et menneske. Så fint det. Hei, Magnus. Yeah. Vent, det var jeg som gjorde det, for du kan ikke styre på skål. Nei, søren. Hva er det? Nei, ikke sant. Men som sagt, vi har bare skaffet oss, vi har ikke skaffet noen figurer, kanskje en han her, ja. Men vi har bare, ja, så, jeg vet, det er det litt. Nei, men vi skal ikke snakke om det på vår. Nei, det er publikum vi ser fra start. Dette er det eneste vi har gjort, bare skaffet litt sånn penger som vi kan. Hvordan ser du hva det var kunde? Firkant på angrepet, og det innefirkant som superlaget. Det er litt sånn. Og så er det sånn. Det er kun X-hoppe og firkant. X-hopp, firkant angrep, og så løper du med de der de kjører tingene. Ok, det er bare. Hvordan åpner man? Hvor åpner man? X og så holder vi X. X holder vi X. Ok, vi begynner på verden. Ok, da starter vi. Vi vet liksom litt sånn cirka hvor tingene er siden vi har spilt spillet før, og da blir det litt gøy for dere. Hvem er jeg? Jeg har Trollmannen. Så det var det. Trollmannen, sorry. Så vi vet liksom litt hvordan vi spiller spillet, for det er ikke så veldig gøy for dere hvis vi ikke vet hvordan vi spiller spillet, og så blir det ikke. Nei, Magnus, kan vi inngang? Oi, sånn gjør det jeg. Føler du det? Ja, nei, du. Kom inn her. Men nå kan dere se på alle hemmelige inngangene hvis dere har et spillet. Som sterkt anbefaler dere å kjøpe, så kjøp det. Og bruk den veiene vi finner. Oi, sorry. Jeg tok ikke noe biler. Og etter dette så tar vi daglig utfordring. De er kule. Jo. Hei, der reddet vi kongen, ser det ut som. Eller godt, det er dronningen. Det er dronningen. Så godt. Kongen har ikke øyne. Jeg fikk eller kongen har sikkert øyne, da, men ikke sånn det skal. Tror ikke dronningen har øyne. Jeg sa kongen. Kongen har øyne, da, men bare ikke så svære alt. Men du, Magnus, du løper ikke fra meg. Vi må jo gjøre det med inngangene. Magnus! Jeg sier. Er du han med gloen? Nei, jeg er med blå over gloen. Nei, men er du han smilefyren? Nei, jeg er begge. Jeg er blå og han smilefyren. Mener du det aldri? Ja, det er litt. Vi har han for smilefyren. Nei, det. Det er det. Men er det begge? Ja, det er det. Bare igjen. Må ikke holde inn begge da. Andre kommer der. Død. Nei, opp. Yay! Hey! I'm død. Nei, Hey! Til deg. Eller smalting kan faktisk død. Jeg går for noe bekk på meg selv. Så jeg skal vise til publikum. Er det galt på hans liksom? Men jeg vet ikke om du sier sånn. Jeg vet ikke om det er sånn. Du bare fikk opp deg. Nei, Magnus! Nei, du må ikke kaste meg til lavet! Nei! Magnus. Magnus kan også styre en grønn fyren. Han vet ikke. Kan jeg? Ja. Magnus, jeg mente ikke deg. Nei, reddet grønn fyren? Ja. Ok, jeg tror det er rett. I'm drunk. Shit! Ja, vi pleier å si I'm drunk når man blir så full og tjukk. Magnus, blir du bort til meg? Nei. Nei.
Drake, så feil. Den slapp meg da. Nei. Han er ikke klar. Han voldtar. Så kommer du på feit. Hei, kom igjen. Kom i dag. Kom i dag. Skal vi inn? Nei, smaller. Come on. Å, dette er gøy. Yeah. Ja. Nei, nei, jeg har meg. Nei, du rett meg. Nei, I'm good. I'm good. Så skal jeg få det. Det er jeg. Ta attacken da. Nei. Akse hoppe og fortsette attacken. Nei, det er jo mange som har vært veldig gode, men det var så lenge siden jeg har spilt dette. Fordi vi har ikke fått lov. Jeg kunne bare ikke sånn, jeg kunne... Nei, du skal ikke redde den, jeg vil redde den. Ostepop! Ostepop! Nei! Der reddet vi en... Gullfyrer har vi reddet før. Ok. For gi oss kyss, og så blir det hjerte. Det er bare urealistisk. Kom on. Vi går til helvete. Yeah. Kom on. Snoen. Snoen. Ja, jeg holder på. Snoen. Ok, nå tror jeg publikum vil tale om det. Snoen. Det? Ok, sorry for det. Og for hver bane vi tar, folkens, så er det faktisk konkurranse med meg mange som samler fest som er gullfyrer, og jeg leder. Hvem har sagt noe om det? Nei, jeg baker på det noe, det har vært litt ut. Vent da, jeg får bare vise. Dere kan se det. Ok, men som øverst i venstre hjørne kan dere se det. Men det er en gang. Nei, det var en gang. I can fly! Woohoo! Ow! Same dude, I'm drunk. Hello. Nei, du er ikke. Hvorfor kommer inn på det? Det er sånn som de lager så vi ikke greier på. Jeg vet ikke om vi greier på, men det kan dere jo bare se. Og jeg får sånn lykke. Hva vil jeg spille? Hva er det? Forklarer du til seerne Henrik? Ja, veldig bra. Nå vet du stykker, da kommer du til jeg vil gjøre det. Så er det sånn at du skal gjøre det, ja, den viser. Og så skal du få 3 ting, så du ser hva du får. Hva tror dere vi får? Kom igjen. Yay! 500! Yes! Gi noen mange fritur, har mange penger for meg. Nu skal vi ikke der. Det er de høyre hjørnet. Yay! A creature! En ting. Nei, vi vil ikke gå til. Jo, kom igjen. Ikke feire. Nei, jeg vet ikke hva det var som stod der. Vi skal gjøre daglig utfordring, det er gøy. Og så skal vi spille fotball mot hverandre, folkens. Nei! Jeg taper alltid! Ja, ja. Det er så gøy. Nei, her. What the fuck er det? Ikke damp på videoen. Sorry. Jeg må bare sjekke inn. Sorry, folkens. Jeg har ikke sett på TV. Åja, vi kan spille challengers. Hvorfor ikke? Ja, ok. Da går vi og spiller fotball. Nei! Yay! Nei! Jo! Nei, jeg var blå. Gå vekk! Det er mektig. Mektig hva? Du er blind. Jeg kan ikke gi deg.
Mange slags ting for å sitte på hodet. Mange husker du det? Det tror ikke det der. Jeg bare gjør sånn hele tiden. Nei, å, du ødela. Gå vekk. Ku. Ja! Nei. Ok, vi skal gjøre litt spennende. Jeg skal gjøre det. Jeg skal bare skåre min mål til sikkerhet her. Gå vekk. Hva er det gjør? Jeg har 1000 kroner. Til informasjon. Så dere ikke vet det, jeg har en trollmann. Mange som han der andre rydder. Ja! Jeg er trollmannen! Nei, hvorfor gjorde jeg det? Jeg bare vrir og tukker på knappen. Nei! Jeg har ingen peiling. Ikke heller. Jeg bare skyter. Nei. Ja, jeg tror du spiller sånn da, men jeg bare Det skyter. er jo ikke jeg. Jeg skal være litt dårlig. Jeg har ikke lyst til å angrep, da sier vi det. Jeg er ikke... Du kan ikke angrep også. Au, au. Gå vekk! Jeg har lyst til å angrep på deg. Hva nettopp det du sa? Nei! Jeg sa ikke skal bruke angrep på barn. Nei, sammen. Teit. Vekk. Se på han gamlingen som kommer i hjørnet. Nei, hva fin det. Nesevrik. Nesevrik. Ok, den er min. Nesevrik! Nesevrik! Nesebrikk? Nesevrik! Nei, dette er nesevrik. Jo. Tato! Nei, kom igjen nå. Du sa ikke skulle ta angrep på alt. Sorry da, men det er gøy. Det er gøy å se på med barn. Nei, herregud. Medalje. Du, juksemaker pipelort. Jeg hørte alle i sted at han sa at han ikke skulle bruke angrep på ballen. Ja, men det er kjedelig å ikke kunne bruke angrep. Det var trist med det. Det var rart. Etterpå så skifter vi personer. Blå. Korrekt. Push. Bane. Stå på et lag. Jeg kan lage litt resten. Jeg vil ta en bane. Det er mye gøyere. Ok, vi skal spille bane. Jeg vet ikke hva publikum vil. Skriv i kommentarer, folkens. Ja. Hva det betyr? Vil være kongen? Det vil være kongelig. I noen mange sånne kroner. Ja. Og nå skal vi ta en veldig gøy bane. Nei, først så må vi chille banen. Vi må ta alle baner fremover. Ja, slutt! Vent litt. Au. Vi må redde de små folkene der oppe. Ja. Avslutter om sånn cirka 10 minutter. Så må videoen bare for 10 minutter. Så. Og så. Vi gjør dette for å underholde dere, folkens. Ikke fordi vi synes det er gøy å lage videoer. Eller, begge deler da. Ikke. Men jeg liker å underholde dere. I'm drunk! Are you drunk? Are you drunk? Hva er det du snubbedos? Her er det. Kom igjen, hva? Gristryne! Men jeg var Mast blir det. Det er ekstra livet. Ok, nå må vi se. Nei. Ok, stjernen og hen er giftige. Den er trygg. Stjernen og hen er alt. Jeg er mye. I'm drunk! Stjernefarlig. Håndefarlig. Gå på hånden.